Hei alle sammen, og velkommen til en såkalt informasjonsvideo. Noen har fått med seg det, andre har ikke fått med seg det, men jeg har begynt å kalle det linser. Det er kanskje ikke alle som liker det, så derfor tenkte jeg å ta en ny spørrerunde. Da kan du ta og kommentere nede i kommentarfeltet her. Så skriver du hva du ønsker at jeg kunne kalt dere, fordi jeg føler at dere er en del av meg, på grunn av at dere gir respons, dere følger med hva jeg gjør, og det gjør at jeg har lyst å bruke en del timer på å filme og redigere og laste opp video til dere. Sånn som det er nå, så laster jeg opp en video hver eneste dag, altså fra mandag til søndag, så kommer det video. Så jeg ser stor pris på hvis du tar og kommenterer her nede. Er det ellers noe annet du lurer på, så er det bare å kommentere det også. Så ses vi til neste ny videoblogg. Ha det bra!